Kanskje har du misset noe av den veien som Herren har ved å lede deg på veien, lede deg fordi du har kanskje hatt en feil tanke på hvorledes Gud skulle lede deg. Når det er på sin plass å forstå at man har vinger, så begynner hun å riste i dette ørneredet. Og så skubber hun disse ørneungene ut av redet, og de stuper nedover imot da klippene, men hun stuper etter og bærer de opp på sine vinger. Men det var for å vise, du har det, du har vinger, du har det, du har noe som du kan bre ut, som gjør at du kan forstå deg på vindene, forstå deg på oppdriften. Men mange ganger så får vi følelsen av at Gud ikke elsker oss, Gud har vendt oss ryggen, eller at han ønsker å straffe oss, når han egentlig bare ønsker å trene oss opp til å utøve noe på det og det området i livet vårt som vi trenger